Vi skal snart møte Jan Døhner. Han har du, det er han som, du har møtt han. Jeg har møtt han, jeg er jo prøver å slå et slag for norske reglesmer. Vi er jo et iland når det kommer til det å finne på gøyale vendinger og ordtak. Men de har ikke noe rettighetsbeskyttelse i lovverket. Nei. Og det prøver jeg å sette fokus på ved mine reportasjer. Jeg glemmer veldig til å møte han. Det er jeg også. Ja. Altså, uansett hvor mye du rister inn boa, de siste dråpene havner alltid på skoa. Og ingen skade skjedd, ingen skjedde skadd. Begge dem er mine. Ja, ja! Jan Døhner er 42 år og kommer fra Lampeland, 2 mil nord for Kongsberg. Der driver han sin egen urmakerbedrift sammen med sine 2 mongoloide sønner, Bøtte og Isbilen. Altså, jeg ga en frihet til å velge fornavn selv. Ja, ja! I tillegg til å være en fingernem håndverker, er Jan Døhner også reglesmed og ordtrikser, som så mange andre nordmenn. Men som dem lider også han under at det ikke finnes hjemmel i lovverket for rettighetsbeskyttelse av artige vendinger og ordtak. Altså, uansett hvor mye du rister inn boa, de siste dråpene han er alltid på skoa, var faktisk noe som bare ramlet ut av meg. Jeg sto i pisserenna på et klokke- og brilleseminar på Kjømme Fjordhotell 1983, og snakket med meg selv. Og folk rundt meg tok den ikke først, og etter hvert sank inn hos folk, da, så begynte de å humre og le. Og det ble kvelden store punchline, ja, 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 alle gikk rundt og sa det, ja, ja! Jan Døhner tok kontakt med patentkontoret for å prøve å rettighetsbeskytte sin oppfinnelse, men der ble han møtt med en kald skulder. Da han for kunnskapsforlaget luftet ideen om et ord- og vendingsleksikon, ble han møtt med hånlig latter, og Døhner måtte gå hjem med uforrettet sak. Jeg husker å høre kona mi skulle sykle til samvirkelaget i Høyerna skoletter. Og hun syklet ned i en dump i veien, da, så hele kroppen den skjøyt fremover og landet brak i midtstanga da. Og til alt helst så var skambeinet like helt rolig der, og da smalt det fra meg da. Ingen skade skjedd, ingen skjedde skadd. Og dette da var slutten av til da, ja, ja. I flere år har Jan Døhner kjempet for reglesmeders rettigheter, og sammen med flere titals andre tørrvittige hobbyhumorister har han dannet interesseorganisasjonen Ordelaget, som årlig deler ut et stipend på 300 000 kroner til unge og lovende ordtaksentreprenører. Myndighetene, de må forstå at Norge er et foregangsnasjon når det kommer til ordtaksunnfangelse. Det finnes ingen andre land i verden som sier ting på en sånn morsom måte som nordmenn gjør. I Døhner-familien så har vi holdt på med dette i mange, mange, mange år, og du visste kanskje ikke at det var min tippoldefar som sto bak Storm i vannglass. Kan ikke annet enn å klage, og fenomenet med å si hei, i stedet for å ha det når man legger på telefonrøret. Ja, ja! Etter det NRK erfarer, finnes det i Kulturdepartementet ingen planer om å bedre norske reglesmeders forhold. Så inntil videre bør man kanskje bare sitte på sine regler og vendinger til et nytt lovverk foreligger. Takk for i dag. Ha en trivelig dag.